Chegou 3T, eller chegou 208. Bestem for endringsfaktoren som motsvarer en økning med 35%, så har vi A der nå da. Økning, det betyder 100%, er dermed 35%. Så får vi 135% i prosentform, eller 1,35 i decimalform. B. En økning med 8%, så har vi 100%, er dermed 8%, så får vi 108%. Hva er det for endringsfaktor i decimalform? 1,08. Man dividerer med 100%, så får man 1,08. C. En minskning med 35%, så har vi 100%. Fortfarande, men denne gangen så trenger vi 35%. Så får vi 65%. Dette er redan for endringsfaktoren, ni måste forstå den. Men i prosentform, men når vi rekner, vi har vår forendringsfaktor i decimalform. Eller om ni gjør noe som andre, som til eksempel mine elever som kommer fra Syrien, de anvender ikke decimalform. De anvender 65 av 100 i stedet. D. 8. Minst ni også. Så 100%. Så det her med 8%. Så får jeg 92%. Så motsvarer 0,92.